Hallo alle sammen, velkommen tilbake til Smileys Gaming. Ok, nå er vi på badet mitt, og i dag skal vi bade i kaffe. Jeg fylte badekaret mitt med kaffe, og det er det dummeste jeg har gjort i hele mitt liv. Denne videoen er helt syk, og du må få med deg alt som skjer. Det blir bare galere. YouTube har en glitch som kan få deg til å unsubscribe, så hvis du er usikker på om du har abonnert eller allerede har gjort det, bare sjekk en gang til. Og får denne videoen 200 likes, så kommer det en ny video veldig, veldig snart. Men dette blir vilt, så bare kjør på. Jeg har vært ganske sliten for tida, så tenkte jeg, hva er ikke bedre enn en ordentlig bading i kaffetur? Så det er planen i dag. Let's go! Ok, da skal vi prøve å hoppe opp der det er oppladet og klart. Så da er det bare dyppe opp. Det har en sånn ekkel konsistens. Og så er det masse klumper på bunnen. Æsj, kaffegrut! Nei, fy. Så nå skal jeg kose meg her, og bli litt, få litt energi tilbake, og så ses vi. Har jeg endpass nå, egentlig? jeg fikk de øynene. Skal jeg ha noe barn eller noe? Hvorfor må du fortsette? Solarium er veien å gå. Det er jo, man må jo bade i kaffe, så blir man så brun og fin. Gakk, gakk. Faderen får jo koffeinsjokk. Jeg ble ruset det her. Smør deg inn med noe fruit. Fyf. Visste du at kaffe er den beste drikken du kan ha når du skal få energi? Og at kaffe ble laget i Afrika? Og visste du at den dyreste kaffen i verden, det blir laget av bæsj til dyr? Så egentlig sitter jeg bare i mesh nå. Jeg må faen meg ut av det her hålet. Nei, jeg kan ikke banne på YouTube. Jeg kan ikke være med.